Høyfjellet er overvunnet. Dette illesinnede øde vi sprer håner solen, og vi sommer er en liten lys og forvirret vår, etterstrept av den vinter som gikk og truet av den forrykende neste. Denne mannvonde natur møter endelig for første gang manns vilje. Slik skildrer Nils Kjær åpningen av Bergensbanen en forrykende novemberdag 1909. Døgnet rundt, sommer som vinter, gjennom mer enn 50 år opprettholdt damplokomotivene den eneste helårlige forbindelse mellom Oslo og Bergen. Elektrisk drift ble forsøkt første gang her hjemme i 1908, men én ting var den lille Tamshavn-linjen, noe annet Bergensbanen, som i en lengde av 50 km går over tregrensen, den mest værharde fjellstrekning vi har, der linjens høyeste punkt ligger 1301 meter over havet. Men vi hadde vannkraften og kraftverkene, og erfaringer høstet vi fra Ofotbanen, banen nord for Polarsirkelen, som gikk over til elektrisk drift allerede i 1923. Hvite kull på Bergensbanen ble slagord, og i 1952 fikk Norges statsbane klarsignal. Nær Finse ble det bygget en prøveseksjon. Her ble vindstyrken og utslagene på kontaktledningen målt, istidningsanlegg og fjernstyring av kontaktledningsbrytere prøvd, og resultatet gikk så til elektroavdelingens spesialister. I mellomtiden fant det sted en foreløpig hardt tiltrengt modernisering av Bergensbanen. Dieselelektriske lokomotiver avløste damphesten. Målinger og beregninger må til for å bestemme plassering av de vel 6500 stolper, hvor omformestasjonene skal sprenges inn, hvor tunnelene må utvides for å skaffe plass til ledningsfestene, anbud blir innhentet og bestillinger går ut til norske bedrifter på master, isolatorer, transformatorer, klemmer, kabler, kobbertråd og alle de hundrevis av deler som må til. Arbeidet gikk året rundt, men det er bare i de korte sommermånedene det kan arbeides på selve høyfjellet der sneen kommer så tidlig. Vinteren er ingen dvale for mannskapen på Bergensbanens høyfjell. Tvert imot, den roterende må ut og rydde linjen. Ruten skal holdes. Både natt og dag for travle mennesker på vei fra by til by, og for glade vinterturister. Jernbanen frakter dem alle trygt og sikkert.
bak i hverdagen, der det er fin grunn, brukes kabelplog, og telekommunikasjonskabelen pløyes ned i bakken. Mens de forskjellige lag arbeider på, langs og over skinnegangen, må de ordinære togene frem, mellom sneskjermer, inn i tunneler, ut av sneoverbygg, over bruer. Men det er ikke noen ensformig reise. Synsinntrykkene er springende og overraskende, skremmende og idylliske. Det er gjøkel og ur. Brånende fjellvann og brusende fosser. Selv lokomotivføreren som kjenner strekningen ut og inn finner nye detaljer, og i høyttaleren melder togføreren fra om utsikten ned i Flåmsdalen. Tung er hakka, og tungt er det å grave grøft der jordsmonnet er mest grov stein, men gjevt å være i lag med sterke karer. Sommeren 1964 var hovedkvarteret for elektrifiseringen over Bergensbanens høyfjell flyttet til Myrdal. Herfra ble arbeidet drevet vestover mot Voss og østover til Hallingskeid. Stolpetoget kjører ut, tungt lastet med solide betongmaster som skal stå for vinterstormene. Steinen til utforing av stolpehullene hives av, men lossingen av mastene er mer komplisert. Øktene blir korte og intense for laget når de arbeider ute på fri linje. Thank you.
Men nå nærmer tiden seg da karene må vekk. Tog 602 skal fram. Sprakende farger over fjellet. Høsten er kommet, men ennå rekker strekklaget den siste innspurten før arbeidet igjen må innstilles. Langsomt kjører strekktoget frem mens folkene arbeider oppe på det flate vogntaket med å feste ledningen til uteliggerne som nå er ferdigmontert på mastene. Etter inngående prøvekjøring for finjustering av ledningsnettet settes strømmen på. 15 000 volt synger i tråden, og en ny parsell av Bergensbanen går over til de hvite kull. Parallelt med elektrifiseringen ble også tunnelen gjennom Ulriken sprengt ut, og den 1. august 1964 feiret man den begivenhet at Bergensbanen hadde fått en ny tunnel, den lengste av banens omlag 200, 7660 meter lang, og dermed var den blitt 21 kilometer kortere. For direktør Fritz Rieber, den iherdige talsmann for hullet gjennom Ulriken, var det en stor dag da han kunne be generaldirektør H.E. Stokke om å ta den forkortede linje i bruk. 30 minutter spart på reisen mellom Oslo og Bergen.